to. Jeg synes du forsvunnet, Harald. Nei, jeg vet, vi er så liten, vet du. Ja! Harald! Din beste venn. Det vet du ikke, Harald. Kjempe. Ja, det første du får av meg, det er ikke nøkkelen. Det er en kopp, ja. Det er en kopp. Dette er da fisk er sexy. Ja. Ikke legg så mye vekt på det som står under her. Nei, ok. Fiskeribladet. Fiskeribladet. Ikke legg så mye vekt på det. Og så får du nøkkelen. Ja. Og så får du nøkkelkortet. Ja. Harald. Jeg og du har jobbet sammen i over 20 år. Vi kjenner hverandre på godt og vondt. Ja. Jeg kjenner dine svakheter, kanskje den eneste. Men jeg kjenner alle dine styrker. Ja. Jeg og du har vært samkjørt i siden 1997 når vi kom inn på Stortinget. Her kommer du inn i et departement som er stappfullt med kompetanse. Jeg vet du har masse kompetanse rundt dette. Her får du bryne deg. Og her får du lov til å bryne deg, og motsatt. Og du kommer inn i et departement som er stappfullt med humør. Her er det en kjøreregel, at når vi har morgenmøte klokka 8:30 på morgenen, så starter vi med en vits. Ja, der er du jævla tørr. Det er slitt, det. Du må trene deg litt opp på gode vitser. Du må se hvordan det går med Ålesund. Du ser dem ut til at de rykker opp, da. Ja, men helt seriøst, Harald. Dere her, og det vet du. Dette er det viktigste departementet. Det viktigste området i denne regjeringen. Hav, fiskeri, havbruk. Det er det som skal finansiere velferden vår i samfunnet. Jeg er rimelig sikker på at du vil ivare deg i hvert fall en god måte. At du vil ha en sterk stemme inn i regjeringen. Sånn at vi fortsatt får sett trykk og fokus på akkurat det som jeg ser nå. Dette er det viktigste. Og Harald, jeg ønsker deg all lykke til. Du har kompetente medarbeidere allerede. Du har et embedsverk som er så sterkt og så kompetent at det er nesten det er fryktinngytende. Og det vil du møte allerede på de første morgenmøtene. Her er det altså så mye kompetanse og erfaring at det er helt skremmende. Men det herlige er at 2,5 år her, mine mest fantastiske år som politiker, det er vemodig å gå av. Men jeg er rimelig sikker på at jeg utenfor også vil utfordre deg på mange måter. For at jeg og du sammen skal utvikle oss og sørge for at denne næringen, både fiskeri og havbruk, vil være verdensledende på alle mulige måter i samtiden, sånn som i dag. Harald, lykke til. Jeg gleder meg veldig. Okay. Takk for det, Per. Og nå skal du overlevere den til meg. Jeg skal. Jeg må få lov til å si en ting, eller mange ting, egentlig. Jeg og du har vært gode venner i mange år. Og jeg, når du ble utnevnt som fiskeriminister, da satt jeg selv som parlamentarisk leder. Tok over plassen din der, ikke nok i utenriks- og forsvarskomiteen. Etterpå, i tillegg til å være parlamentarisk leder. Jeg har lært masse av det gjennom året. Vi har brynt våre meninger, både for åpne dører og lukka dører. Du har vært en av de absolutt beste fiskeriministeren ditt land har hatt. Du har gjort en fantastisk jobb. Du har satt fokus på en næring som har vært i vekst hele veien. Siden du kom inn. Du har reist land og strand rundt. Du har ikke bare snakket med de store. Du har besøkt de små. Du har besøkt forskjellige, med forskjellige meninger, forskjellige bransjer, forskjellige tilknytninger. Og jeg kommer til å ta med meg videre det arbeidet du har startet. Fordi at dette er helt riktig, som du sier. Dette er etter min mening også det viktigste departementet. Dette er det departementet som bærer opp om sunnhet, stolthet, gründerskap, innovasjonskraft og skaper vilje. Det skaper arbeidsplasser, landets inntekter, og det er masse flotte folk der ute. For å skape denne bransjen og for å skape mulighetene for fremtiden, så trenger alle å stå på. Og du er den som dro dette skikkelig inn på vegne av regjeringen. Og jeg må bare si, du har gjort en fantastisk jobb, og jeg skal gjøre alt jeg kan for å dra dette videre i den ånda som du har gjort, og ser vittig frem til å kunne spare med deg på masse saker fremover, for jeg vet at du kommer ikke til å sitte og holde stilt uansett, Per, uansett om vi vil eller ikke, så kommer vi til å få dine meninger, og jeg vet en ting, når du kommer med dine meninger, når jeg ser, du tar den telefonen inn til meg, uansett
i hvilke ordelag du kommer til og hvordan du kommer til å ordlegge det, så vet jeg det i beste mening. Og det setter utrolig pris på. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Lykke til. Nei, det er ikke så snakket. Hvordan er det mest ikke å bli overtatt på denne måten? Hva synes du har?